Hei, dette Vibeke Bjarne. Skal nå bruke PowerPoint fra Office for å vise litt om hvordan du kan sette utforminger og overganger I presentasjonsfila di. Andre presentasjonsprogrammer har tilsvarende muligheter. Utforming det handler om utseende vi velger på presentasjonen vår, mens overganger handler om hvordan man skifter fra det ene lysbildet til det andre. Vi har en toppfane her som heter utforming. Når du klikker på den, så får vi opp ulike typer utseende. Vi kan også gå nedover her og få opp flere. Når vi holder over de ulike, så får vi se for en forhåndsvisning av hvordan det hele vil bli seende ut. Jeg velger nå den. Da ser vi at det kommer opp på alle forhåndene våre den samme stilen. Det gjelder også for eksempel at tabellene blir preget av det. Hvis vi har smartfigurer I presentasjonen, så blir de preget av det. Og også diagrammer og lignende. I tillegg så har vi ved å klikke her ulike muligheter. Vi kan bla gjennom andre temaer for å finne frem til annet. Også hvis vi for eksempel har noen egne temaer, andre på der vi jobber, eller hva det måtte være med logo eller annet. Vi ser også her at vi har noe som heter varianter. Der har vi ulike fargekombinasjoner av det utseende vi har valgt. Det finner også ulike muligheter under her ved varianter. Vi kan stille inn farger, og da har man ulike farger som man tenker passer sammen, som forhåndslaget. Vi kan velge den for eksempel, og ser at fargene endrer seg. Vi går inn her igjen, så ser vi også at her kan vi stille inn ulike skrifttyper. Vi kan velge ulike effekter. Vi kan også gå inn og velge ulike bakgrunnsstiler. Men nå synes jeg det fint at det den der hvite og sånn som det nå, for da blir det ganske synlig det jeg tenkt å vise frem. Så jeg lar det være sånn. Vi ser også her at det mulighet for å stille lysbildestørrelse. Vi kan velge mellom 4:3 eller et bredformat. Jeg lar det være bredformat nå. Det også mulig å gå inn og formatere bakgrunner. Da vi klikker på den så kommer det opp en meny her. I dette tilfellet stod den her allerede. Og da kan vi velge, her det nå heldekkende fyll, men vi kan velge gradert fyll, bilde og struktur, mønsterfyll og så videre. Det som viktig å passe på at det ikke blir for mange effekter og for mye ting, slik at det tar bort fokuset fra innholdet I presentasjonen vår. Her det altså mange ulike muligheter, og bare å prøve seg frem.